Da må vi ut og reise. Så ned og ha kula. Vi har en kul der. Og vi har en kul der. Da er det jo veldig uflaks at vi bor i Bodø. For da må vi kjøre. Enten til Olsborg, eller til Steinkjær. Ja, da er vi på tur for å operere Steinkjær next. Her skal vi være i morgen klokka 10 på morgenen, og nå er klokka 6:50. Så det blir jo høvelig å kjøre etter hele natt. En liten dupp, det må jeg fortelle. Tjing tjing! Ja, da er vi på tur opp på Saltfjellet. Vi har stoppet og fått litt kjøresnacks. Nøtter og pølser og vann. Glemte vannflaska mi. Så, da har vi bare enda litt lenger igjen. Ciao! Da er vi kommet til Mosjøen. Skal vi se om hestene vil ha vann. Dunker tørst. Jeg tror det blir våt. Jeg vet ikke. Det renner vannet i andre veien. Da har vi vært på toalettet. Og så har vi funnet oss litt mat. Var det god? Ja. Og så har vi fått tak i gafla til medbrakt kveldsmat. Så nå skal vi kjøre videre fra Mosjøen. Hva er egentlig klokka nå? Vi har letet en time etter en plass der du ikke kan stoppe for å sove. Cirka 1:30. Ja. 1:30 på natta. 2 timer til vi er fremme på klinikken, men jeg er så trøtt at jeg må sove. Så nå har vi med Kines pølsegrateng, mammaen til Ronja. Og vi spiser litt. Og så skal vi krype i soveposene etter vi har tatt vare på hestene. God natt. En liten leketur. De er sikkert stive og støle, de òg. Jeg har aldri vært på så lang tur før. Da er senga rydd opp. De her er sikkert klare for å sove. De drikker litt dårlig, sikkert fordi de er ikke så vant til å være på tur. Da jeg vet ikke om noe skjer så mye. Vi får filme i morgen tidlig, men klokka er 2:30. Og vi har lagt oss i bilen. Hotel Holand. God natt. Da er klokka snart 7. Vi skal sove. Nei, vi skal sove. Vi skal kjøre videre. Da er vi ute på hestene først. Takk skal du ha. Er du fornøyd? Ja. Nei, da må vi vel bare reise videre da. Da er det en kjapp frokost. Før vi kjører videre. Tror jeg kunne komme til en klinikk der det står hest på døra. Litt nærmere hjemme enn i Steinkjær. Da har vi meldt vår ankomst, så skal vi bare vente på tur. Da er det regnet. Igjen. Ja, så bra. Er det et stort bråk, eller er det... Nei, det er lite til middels. Ja. Ja. Så det tror jeg vi skal få til veldig greit, ja. Så bra.
Og det går fint å bedekke alt sånne her ting, sa du, når hun blir gammel nok. Det skal ikke han å si. Det var ikke noe problem. Nei, så alt er fint som normalt når den er ferdig operert, og det er veldig vellykka, liksom. Ja, vanligvis er det det. Ja. Ja. Så nå skal hun opereres, og vi må gå. Så får vi se etterpå. Det er bra, Ronja. Utenfor, hele veien. Så får jeg bare krysse fingeren for at det holder. Skal vi fære herifra denne plassen? Ja. De var veldig flink. Her står pasientene. Og de får slappe av litt. Så de får litt høy, og så har de vann. Og så har vi vært og hentet medisin til dem. Så nå skal vi sove her i natt. Og de har vært så rolig og fine at jeg tenker at vi og sove ute i natt. Ja. Har dere sovet godt i natt? Henger du bare med leppa? Ja. Ja. Thank you.
Neste stoppested. Han Hafstad får være bonde, da er det action her. Endelig litt grønt gress. Gjære litt. Ja. Først medisin, og så større beite. Ja. Flott for folk og dyr å få hvile litt før vi skal starte nordover igjen. Selv om det er litt regn her i Selbu, så koser hestene seg på grønt. Så nå er vi ute og kjører den lange veien hjem. Ronja klær på halebeskyttere, og jeg begynte å surre ned gjæret. Så bare jeg ser på de kyrne der. De var sliten når vi kom ned, men nå er de pigg og fin. Så det blir bra å kjøre hjem. Ja, den her gøttsøren har i hvert fall lurt at de har lært seg at det er lurt å drekke. Det blir tydelig vann, så det er bra. Veldig bra. Nå er jeg ganske trøtt. Jeg tror jeg har lært at smerteterskelen min til å kjøre konsentrert, i hvert fall ikke kjøre etter klokka 1 på natta. Og kanskje det holder med 8 timer per dag. Da har vi vannet hestene ofte, og får lufta de, og jeg måtte lufte meg, for jeg var så trøtt, og i stedet måtte jeg søve et kvarter. Nå har vi ca. 3 kvarter til vi er hjemme, og vi lengter.